Men jeg ville begynne her, med de små beina, som så tydelig at det et menneske. Og det det som den katolske kirken virkelig kan gi til Norge i dag, det menneskesynet vårt. Alt i politikken bygger på et menneskesyn. Her hvor høyt den katolske kirken anerkjenner fosteret. Det var nemlig påskedag 2011, da jeg var gravid i svangerskapsuke 8 med mitt fjerde barn, og jeg satt og snakket med en nonne, søster Hedvig, i Tortostos, verdens nordligste karmelittkloster. Og klokka nøyaktig 12.00 i en voldsom styrt blødningsstarte. Jeg sitter i sakristiet og snakker med henne klokka 12 første påskedag, og ambulansen kommer og henter meg med blå lys. Og på universitetssykehuset i Tromsø blir det fastslått at du har mistet barnet. Et bittelite 6 uker gammelt menneske med et hjerte som har slått i 130-160 slag i minuttet. Når legen sier det umulig at noe liv i magen kan overleve en så voldsom blødning, dette var definitivt en spontan abort. Den katolske biskopen i Tromsø, biskop Bereslav Girgic, han sier ja til å gi barnet en fullverdig katolsk begravelse. Og jeg lager i stand denne bitte lille kista. På lokket så fester jeg pilgrimsskjell, fordi livet en pilgrimsvandring på vei hjem til vår far i himmelen. Og uansett om jeg her på jorda i 6 uker, eller 6 år, eller 80 år, så det akkurat like kort, det vil si bare et lite øyeblikk, et blaff, ingenting, i forhold til den evigheten vi går til. Dessuten fester jeg en sommerfugl på kista, fordi sommerfuglen de eldste kristne oppstandelsessymbolene vi har. Og i likhet med sommerfugl av en kravle med mennesker rundt på jorden kort tid før vi blir lagt i kista, går kongen, og oppstår til et nytt liv som sommerfugler, fortsatt oss selv, men samtidig helt forvandlet. Til slutt fester jeg et kors på kista, fordi der håpet kommer fra. Lovet være Gud, vår Herre Jesu Kristi Far, han som i sin rike miskunn har født oss på ny til et levende håp ved Jesu Kristi oppstandelse fra de døde. Men før vi kommer så langt som til begravelsen, så går jeg til ultralyd, siden kroppen min innbiller seg at den fortsatt gravid. Og i 2 uker har jeg sørget mens det her i en bitte liten kropp. Han lever likevel. Og gledestårene mine triller like ivrig som de små føttenes brille. Og hvis du nå mistenker at jeg hadde mistet en tvilling, så hadde jeg ikke det. Det viste biopsien etterpå. Men her tingen. Hver dag en gave. Og hver dag med Johannes en bonusgave. Det fikk han tilbake et takk Gud. Og i dag står denne fine lille kista på gutterommet og minner Johannes på 11 år om hvor høyt elsket han og på hva for en himmelretning livet hans har. For dette den kristne troen om mennesket og om livet. Vi hans. Han gav oss livet. Kalte oss av intet frem. I sin sønn han har oss givet barnerett og faderhjem. Og til himmelgleden sin fører han oss en gang inn. Det var andre vers av salmen «Syng for Herren hele jorden», etter Bibelens salme 100. Her Johannes etter fødselen, avbildet sammen med planeter og atomer på Vilvite-senteret i Bergen. Og teksten som står over den lille astronauten av et foster, det stort og lite. Jorda roterer rundt banen rundt sola i en bane som nesten en terameter, det vil si 1000 milliarder meter. Menneskekroppen består av et lite univers av velorganiserte atomer. Et atom kan være 100 pikometer i diameter, det vil si 0,000 ja, og så videre meter. Midt imellom der befinner mennesket seg. Vi både store og små. Og sammenlignet med atomnivå og universnivå, så alle mennesker like store. Enten med foster, eller barn, eller voksen. Det et vitenskapelig faktum. Det også et
faktum i forhold til hvordan Gud ser på oss. Det kun to måter å leve livet på. Enten som om ingenting rett under, eller som om alt av det. Og hvordan går det an å se på menneskebarnet og ikke se indre? Uavhengig av hva for en trosoppfatning en har, så kan en se at ufødt liv har en verdi. Alle de biologiske fakta understøtter det. For det et biologisk faktum at fra befruktningen til alderdommen, så det det samme levende individet som utvikler seg, vokser, modnes og dør. Som kristne mener vi i tillegg at livet er ukrenkelig og hellig. Og jeg ser behovet for å bevisstgjøre kristne på dette. Derfor er jeg takknemlig for å være her i dag, og for å kunne snakke med dere som er i posisjon til å bevisstgjøre de neste generasjonene med kristne om nettopp dette. Det er sånn at allerede ved befruktningen så er alle arveanlegg på plass. I det øyeblikket er din unike DNA-kode denne. Hårfargen din er bestemt. Øyefargen, formen på lille tåneglen din. Alt er der. Alt er bestemt, og bare ligger der og venter på å få vokse. Ingen andre mennesker kommer noen gang til å være som deg. Verden har bare denne ene sjansen til å få deg i gave. Du har en ukrenkelig rett til å leve som gitt deg av Gud. Det er vårt budskap. Og retten til å leve er den mest grunnleggende av alle rettigheter, fordi uten den kan du ikke ha noen andre rettigheter. Jeg kan ikke bestemme over min egen kropp hvis jeg ikke lever. Så, når fosteret er... Ja, jeg hopper over en setning. Livet er gitt oss som en gave fra Gud. Det er det grunnleggende her. Ingen har rett til å avbryte det. Ikke engang mor og de har rett til å avbryte ditt liv. Hvis folk bare visste hvor tidlig utviklet fosteret er... Når fosteret er 21 dager gammelt, så slår hjertet allerede. Vi er 21 dager, ikke ved 21 uker. Fosteret er bare 3-4 millimeter langt, men helt siden den dagen har mitt hjerte slått. Det er det samme hjertet. Det har vokst, men det er det samme hjertet. Det har aldri holdt opp å slå. I fosteret sitt uke 7 er alle organer anlagt, og fosteret beveger armer og bein. Og hvis du går til ultralyd nå, så kan du selv se det lille hjertet som slår. I fosterets uke 8 kan man se på ultralyd om det er en liten gutt eller en liten jente. Og kjønnshormonene er i full gang. Det er forskjellig nå i hva slags hormoner som er i et guttefoster og et jentefoster. Det er sånn at frem til uke 12... Svangerskapet uke 12, så er det fri abort i Norge i dag. Den grensen har ingenting med barnets utvikling å gjøre. Det skjer ingenting spesielt med barnet i uke 12, men det var operasjonstekniske hensyn i 1978 som gjorde at det var praktisk. For før det kan du ha et vakuumsug som suger barnet ut, etter uke 12 som er kvinnen føde. Derfor var det besparende for sykehusene, sant? At den slipper fullt opp jordmor og alt det du skal ha i en full fødsel. Da. Derfor er det at uke 12 av operasjonstekniske hensyn. Når fosteret er 12 uker gammelt, så forsøker fosteret å suge på tommelen. Og 14 uker gammelt, så kan vi se på ultralyd at de gjesper. De fleste svangerskap var i 37-42 uker, og legerne redder nå barn som blir født allerede i uke 23-24. I Norge innvilger nemndene senabort til og med uke 22. Denne politikeren her er jeg veldig stolt av å ha i mitt parti. Hun heter Jorunn. I
Ledig Kjelåstius. Jeg håper hun blir den neste nestlederen I KrF. Her hun I uke 22. SV vil ha fri abort til og med så langt I svangerskapet. Og det dessverre flertall på Stortinget I dag for fri abort til uke 18. Så I denne stortingsperioden så kommer vi til å oppleve at det blir fri abort til uke 18. Det et kjempeproblem for de menneskene som blir drept, og for de som må drepe dem. I dag har jordmødre fortsatt reservasjonsrett I Norge. Som jordmor så kan du si, min samvittighet tillater ikke meg å ta del I abort. I Sverige har de ikke det lenger. Det også en rett som vi må kjempe for, og være forberedt på og kjempe for. Og hvis ikke vi løfter stemmen og forsvarer den, så kommer vi til å bli dyttet ut. I 2007 så intervjuet jeg generalsekretæren I organisasjonen Menneskeverd, som heter Liv Kjersti Skjeggestad Thoresen. Og hun hadde jobbet som jordmor før hun ble generalsekretær der. Hun sa da, jeg kunne ikke vært jordmor uten reservasjonsretten. Dette I 2007 så sier hun, I Stavanger har over 20% av de 95 jordmødrene reservert seg mot abortinngrep. Som de sier, vi jordmødre utdannet for å ta imot liv, ikke for å ta liv. Her Liv Kjersti, som døde så alt for ung. Men hun var en kjempe I menneskeverdet I Norge. Hun ble den som vågde å snakke på nyhetene etter at denne saken ble kjent. 5 år senere, I 2012, så skrev magasinet Plott om et frisk foster som ble lagt bort for å dø nettopp I Stavanger. 3 år etter at jeg snakket med Liv Kjersti. Du kan lese rapporten på scoop.no. Ved senaborten var barnet 22 uker og 6 dager gammelt, men det hadde en størrelse som nås etter 24 uker. Dette problemet når du innvelger abort I uke 22, så vet du faktisk ikke. Fordi du hadde så stor individuelle forskjeller mellom barn, at du kan ikke nøyaktig tidfeste lenger hvor gammelt fosteret Vi redde ønsker babyer som yngre enn det. Men dette barnet ble I stedet liggende alene på et skyldrom på sykehuset. Da du pustet I 3 timer før du gav opp og døde. På den andre siden av gangen så redde de barn. Fordi de ønsket, men dette barnet må ikke ønske. Etter at aborten var gjennomført så tittet jordmor under lokket. Inne på det rommet som ble kalt skyllerommet, og fikk se et barn som kjemper for å leve. Redaktøren skriver, det var større enn hun hadde ventet. Det hadde bein og armer, og armene bevegde seg. Det lå kastet etter luft, hjertet slo, det pustet, skriver Knut Gjerseth Olsen. Et født menneske, mister livet. Og vi, Norge, vil gå som ingenting. Første siden om alle landets aviser så ikke baby drept I Stavanger. Eller etterlot uønsket nyfødt barn alene for å dø. Hva sier det om oss? Hva sier det om hva et land vi har blitt? Takk skal du ha. Jeg var våken hele natten for å skrive dette foredraget, så jeg har litt mer, har lettere på å ta til tårene enn normalt her. Men dette forferdelig. Og du kan ikke berøre oss. Men inni denne verden var det han ble født, Jesus, vår Herre og vår Gud. Og Morten Erik Stjensberg han skriver, I denne mørke verdens natt, der det Gud la seg føde. I en krybbe, I en verden på kanten av stupet. Der viser Gud sitt ansikt. Og I denne mørke natten, stirrende ned I aborten sin dype avgrunn, så ser vi inn I det uskyldige barnets ansikt,
Han som forente seg med alle verdens foster. Dette er Johannes da, mens han var i min mage. Vi skal se på hvordan foster omtales i Bibelen. Deretter så skal vi gå videre til Evangelium Vitae, som er en sykelika som er superviktig, som Pave Johannes Paul II skrev om dette temaet. Før jeg formet deg i mors liv, kjente jeg deg. Før du ble født, helliget jeg deg. Herren har kalt meg fra mors liv. Mens jeg var i min mors indre, har han nevnt mitt navn. Så sier Herren din forløser, han som formet deg fra mors liv. For du har skapt mitt indre. Du har vevd meg i mors liv. Mine ben var ikke skjult for deg da jeg ble skapt i lønndom. Du så meg den gang jeg var et foster. I din bok ble alt skrevet opp. Mine dager ble dannet før en eneste av dem var kommet. Helt fra mors liv skal han være fylt av den hellige ånd, blir det sagt om Johannes døperen. Og dette er en veldig sterk historie som egentlig handler om at Jesus møter Johannes døperen allerede før de er født. Da Elisabeth hørte Marias hilsen, sparket barnet i magen hennes. Hun ble fylt av den hellige ånd og sa med høy røst, velsignet er du blant kvinner, og velsignet er frykten i ditt mors liv. Men hvordan kan det skje at min Herres mor kommer til meg? For da din hilsen nådde øret mitt, sparket barnet i magen min av fryd. De kristne har alltid visst at Gud ble menneske helt fra begynnelsen. Helt fra unnfangelsen. Derfor er det sånn at den 25. mars, på dagen for Herrens bebudelse, så ikke bare bøyer vi oss, men vi kneler under inkarnasjonsledet i trosbekjennelsen. Han er blitt kjød ved den hellige ånd av Jomfru Maria og er blitt menneske. Han ble i kropp, en bitte liten kropp. Gud ble ikke menneske i Betlehem. Gud ble menneske i Maria. Og det ser vi tydelig avbildet på ikonene. Når du ser et sånn type ikon som dette, så ser du Jesus inne i Maria. Det er derfor jeg ikke holder ham, fordi han er i hennes livmor. Bibeltekstene forteller oss at Gud må se veldig stort på det lille fosteret. Han valgte jo selv å bli det. Han ble det vi kaller en befruktet eggcelle. Han ble et embryo, et foster. Kall det hva du vil, han ble et menneske. På ekte, helt fra unnfangelsen av. Inne i en jente, en ung jente. Og der Eva sitt nei brakte synden og døden inn i verden, så kom frelseren og livet til verden gjennom Maria sitt ja. Og den som lener seg på Maria sitt bryst, hører Guds hjerteslag slå der inne. Mjukt og svagt, men de er sterke. Sterkere enn døden. Eivind Skeie skriver, mysterium. Jeg bøyer meg for menneske og Gud, og tilber gåten som er skjult bak barnets tynne hud. Kom tilbe ham, Guds under, vår Herre Krist. Det var Bibelen. Nå skal vi over til en veldig viktig bok som dere får kjøpt på St. Olav bokhandel for bare 140 kroner. Jeg vil sterkt anbefale det. Du kan også lese den online, men jeg synes i hvert fall jeg lærer best å lese på papir. Så jeg kan sette streker og utropstegn og gjøre mine notater. Den er vel verdt det. Da jeg studerte katolsk sosiallære, så hadde vi denne fascinerende boken av Pave Johannes Paul II på pensum. Livets evangelium. Evangelium vitae. I denne encyklikan skriver paven om den verdien menneskelivet har i kristendommen. Og han peker på at inkarnasjonen, det at Gud ble menneske, ikke bare viser oss Guds grenseløse kjærlighet.
Det viser oss også hver eneste person sin ukrenkelige verdi. Inkarnasjonen innebærer at Gud ble kjød, han ble kropp, en bitte liten kropp. Gud ble ikke menneske i Betlehem. Han ble menneske i Maria. Deretter setter paven fingret på hvordan menneskets sin verdi, menneskeverdet, den begrunnelsen for den mest fundamentale retten av de alle, retten til å leve. Uten den retten blir alle andre rettigheter verdiløse. Paven fremholder at menneskelivet er hellig fra unnfangelsen av og til sin naturlige avslutning. Mennesket kan ikke reduseres til samme nivå som ting, fordi vi skapt i Guds bilde. Guds herlighet lyser over menneskets ansikt. Paven siterer Didache, som det eldste ikke-bibelske kristne skriftet. Det fra år 100, som cirka. Og der står det. Det finnes to veier. Den ene livets vei, den andre dødens. Og det stor forskjell mellom de to veiene. Du skal ikke drepe et fosteret barn ved abort. Heller ikke skal du drepe et nyfødt barn. I den gresk-romerske verden så var drap på ufødte og nyfødte barn utbredt. Og de første kristne gikk for første stund radikalt ut mot dette. Og pave Johannes Paul II han vektlegger hvordan samfunnet i dag preges av strukturell synd på det kulturelle, sosiale og politiske området. Jeg ser at akkurat den setningen der ikke er manuset mitt, men altså. Den katolske kirke definerer abort som en himmelropende forbrytelse. Fordi menneskelivet er hellig. Det er Guds. Men så kommer jeg tilbake til den man bare havner litt feil i sliden. Paven introduserer det begrepet som heter culture of death, som dere kanskje har hørt om. Dødens kultur. En dødskultur. Fordi vi snakker om en strukturert sammensvergelse mot livet. En dødskultur som gir de sterke rett til å gå til angrep på de svake. Vi snakker om en strukturell syn på det politiske området, det sosiale, det kulturelle området. Det vokser fram en kultur som ufarliggjør abort og eutanasi dødshjelp. Samvittigheten fordunkles slik at den ikke lenger klarer å skjelne mellom godt og ondt. Her kommer da the culture of death in. Mennesker som blir ansett for å være belastende, blir definert som fiender som kan elimineres, som jo det uttrykket bruker om fiender. Men ingen har rett til å ta ditt liv, ikke engang din egen mor. Paven fremhever at et foster ikke under noen omstendighet kan betraktes som en angriper, fordi fosteret er uskyldig og svagt, og mangler selv det minimum av forsvarsevne som den nyfødte tross alt har i form av gråt og tårer, og av at du ser det. Den absolutte makt over andre, det det abort handler om. Å kreve rett til abort, infanticid og eutanasi, og å legalisere det, å gi den menneskelige frihet et tvilsomt attributt, et pervertert og ondt kjennetegn. Den absolutte makt over andre og mot andre, skriver paven. Han advarer om at vi i dag står overfor en omfattende trussel mot livet. Ikke bare det enkelte individs liv, men hele sivilisasjonens liv, presiserer han. Abort og eutanasi er angrep som retter seg mot livet når det på sitt mest svake og mest utsatte. Og paven fremhever derfor at mer enn noensinne er det nå behov for en kamp for menneskets verdighet. Han sier: vi står overfor en enorm og dramatisk konfrontasjon mellom det onde og det gode. Mellom død og liv. Mellom en dødskultur og en livskultur.
Vi befinner oss ikke bare stilt overfor, men midt I denne konflikten. Vi alle involvert I den med et uomgjengelig ansvar for ubetinget å velge livets tid. Moses oppfordring gjelder også oss. Se, I dag har jeg lagt frem for deg livet og det gode, og døden og det vonde. Jeg har lagt frem for dere liv og død, velsignelse og forbannelse. Velg da livet, så du og din ett kan få leve. Vår kultur har fødselstall som suicidalt lave. Bare den norske abortlovgivningen har så langt tatt liv av mer enn en halv million nordmenn som mangler her I dag. 20% av oss som født fra min alder og nedover, vi ikke her. Vi skulle vært 20% flere her I dag. Og da snakker jeg om I dette rommet mangler vi noen som skulle vært her, men vi ikke fikk leve. Abortloven har ikke bare tatt livet av barn, men også av det kristne synet på det fødte barnet. De siste 10 årene så har nordmenn gått fra å se på barnet som en velsignelse, en gave fra Gud, til å mer og mer se på barnet som en byrde. En byrde som I snitt orker nå 1,4 stykk av. Det har aldri blitt født så få barn I Norge per kvinne som ble født I fjor. I tillegg fikk man 10% økning I abort fra året før. For at vi skal kunne reprodusere oss, for at vi ikke skal bli færre og færre mennesker, for at vi skal være fruktbare og bli mange, så må vi ha mer enn 2,1 barn per kvinne. Det fruktbare å bli mange, det var Guds aller første bud til menneskene, og det skulle man jo ikke tro i Norge I dag, eller I Europa I dag. I fjor var det 1,41. Det må ligge på minst 2,1. Hvorfor får man ikke flere barn? Presten Børre Knudsen sier I boka «En prest og en plage», som helt fantastisk, jeg anbefaler «En prest og en plage», form for antikvariat.no, at abortloven har fundamentalt endret vårt syn på både det ufødte barnet og det fødte barnet. Fordi det fødte, det ufødte og det fødte liv vevet sammen. Man kan ikke frata det ene verdi uten å forringe det annet, sier Børre Knudsen. Men abortloven jo ikke det eneste som har fordreid vårt syn på barnet. Og prevensjonen har bidratt solid I samme retning. Og jeg siterer igjen Børre Knudsen. Man skulle sannelig tro at liv blitt det verste som kan skje. Liv, det største av alle mirakler, regnes I vår tid som et preventiv uheld. Hvilke argumenter står man igjen med når penger blir ansett som viktigere enn liv? Hvorfor får vi ikke flere barn? Fordi vi ikke greier å gi dem klær, mat, utdanning? Nei, fordi vi ser på barn som en byrde. Det slitsomt å ha barn. De krever tiden vår, pengene våre, kreftene våre, alt vi jo har. De kommer I veien for oss, for karrieren, for utdannelsen, alle planene våre. Vi vil ha kontroll. Kontroll over livet vårt. Nyte livet. Tenk på oss selv. Generelt så vil vi ha sex, men ikke barn. Vi tenker at sex har ingenting med barn å gjøre. Det eksisterer ingen forbindelse I det hele tatt mellom sex og barn. Det finnes faktisk et legemiddel mot sånn. P-pillen. En pille mot barn. Og det forventes I dag at alle unge ansvarlige kvinner skal innta sin daglige kjemiske cocktail I kroppen med antibarnhormoner. Og for sikker skyld har man fått angrepillen, en kjemisk teppebombing av kvinnekroppen, som utsletter alt liv der inne. En angrepille mot barn. I dag har vi havnet en situasjon der uplanlagte svangerskap vil regnes som en ulykke. Noe litt pinlig nesten å fortelle om. Problemet at det faktisk ikke en ulykke når sex fører til barn.
Tvert imot er det sånn Gud skapte kroppene våre. Det er sånn Gud skapte sex. Jesus sier, det som Gud har sammenføyd, skal mennesket ikke skille. Av de barna som ble til i 2022, så ble 18,9% drept. Derfor har vi nå, ikke bare derfor, på grunn av alle de andre faktorene jeg snakker om også, men vi har nå en fertilitetsrate på linje med Japan. Dere har kanskje fått med dere at det selges flere bleier til gamle enn til barn i Japan. I Oslo ligger raten på 1,25. Oslo går jo alltid foran. Trendene skjer først her. Morten Magelsen, han er lege og han er professor på MF der jeg jobber. Han sier at det har skjedd en monumental endring i hvordan vi ser på det å få barn. Før var barnet en gave, nå er barnet et produkt som vi bestemmer over. Vi kan allerede velge de embryo som har de gunstigste genene. Snart kan vi kanskje lage kunstige kjønnceller av hudceller og gjøre genendringer med CRISPR-metoden. Hvor godt er det for mennesket å være Gud? Det er et viktig spørsmål å stille. Gud ble et menneske helt fra unnfangelsen av. Det setter grenser for hvordan vi kan manipulere starten av menneskelivet. Det at Gud ble menneske får følger for hvordan vi ser på mennesket. Gud har delt vår form. Han har forenet seg med alle fostre. Inkarnasjonen helliger mennesket. Det får følger for mange bioetiske debatter, sier Morten Magelsen. Han sier også at det er usynt for foreldre å ha valget om fosteret skal leve eller dø. Hvordan kan han si det? Han har selv erfart det. Han er selv far til en gutt med Downs syndrom. Og han sier jeg er så takknemlig for at jeg ikke visste det. At det ikke var mitt valg. Fosterdiagnostikken er en offentlig kvalitetskontroll av fosteret. Mens det tunge ansvaret legges på de gravide skuldre i autonomiens navn. Men det er samfunnet som sorterer. Og han fremholder at det er jo vanskelig for oss å forstå hvor radikalt det kristne menneskesynet var da det dukket opp i den romerske verden og i den greske verden. Den romerske pater familias hadde all makt over sin familie. Han bestemte om et barn skulle leve eller dø. Og det var først med kristendommen at det ble slutt på dette. I dag er samfunnet på vei tilbake til det førkristne menneskesynet. De ufødte menneskene er på nytt blitt mindre verdt enn andre mennesker. Og man har mindre medfølelse med de sårbare og lidende, sier han som professor i bioetikk og medisinsk etikk. Morten ble selv far til Thomas, som har Downs syndrom, og han forteller «Det visste vi ikke før etter fødselen, jeg er glad for det. Det var naturens ansvar». Ikke vårt valg. Det er usynt for foreldre å velge om fosteret skal leve eller dø. Så sier han det som jeg har allerede sitert. Det er vi som samfunn som vil betale 160 millioner kroner årlig nå for at alle gravide skal få en tidlig ultralyd som har en hensikt å finne barn med Downs syndrom og andre kromosomavvik. Han presiserer at det formelt er et fritt valg å ta abort. Men han spør, men hvor frie er kvinnene? I praksis er det mye som presser dem til å avbryte svangerskapet. Veiledningen som gis er ikke nøytral. De blir informert om de medisinsk avvikende, men ikke om hvordan livet med et barn med Downs syndrom blir. De får vite at det er økt risiko for hjertefeil, men de får ikke høre noe om sjansen for et godt og meningsfullt liv. Mange kvinner forteller om direkte abortpress fra helsepersonellet. Det er samfunnet som har satt dette i system, og som presenterer abort som den opplagte løsningen. Kvinnene tar den konsekvensen som systemet legger opp til. Hvor fritt er da valget? Og øker dette virkelig kvinnenes frihet, spør forskeren. Han mener at det er de kristne som har ressursene til å sette og begrunne grenser på bioetikkens område. De sekulære liberalistene har et svært begrenset register av argumenter og hensyn som de kan ta i bruk når de vurderer ny teknologi. Spørsmålet deres er,
Er det til nytte? Er det skadelig? Og de bruker et snevert begrep av både nytte og skade, sier Magelsen. Han mener at det viktig å finne bibelske, djupt funderte kristne svar I bioetiske spørsmål. I det offentlige rom vil du midlertid ikke høre Morten Magelsen argumentere med bibelhenvisninger. Han sier, du blir lyttet til dersom du argumenterer helt allment. Hvis folk lukter kristenmanns blod, blir de skeptiske. Jeg skjønner dem. Hvorfor skal de gi vekt til argumenter som forutsetter et virkelighetsbilde som de tror usant? Kanskje det likevel en trend at folk begynner å bli lei av den prinsipielt tynne liberale etikken. Den gir ikke mening og retning for et livsprosjekt. Når folk oppdager det, kan de bli nysgjerrige på kristen tro og kristen etikk igjen. Og han mener at sekulære etikere som Peter Singer, Axel Bonansdottir og Ole Martin Moen gjør den kristne etikken en tjeneste når de går linje og sier helt ut til en sånn grad at alle kan se hvor de sekulære, liberale grunnpremissene leder oss til, ut I det ekstreme og tilbake til det før kristne barbariet. Han sier, vi må ha tålmodighet. Når den kristne grunnen vi bygger på vaskes bort gjennom generasjoner, når folk merker at det ikke lenger en forankring på dypet, så kan det vekke en motreaksjon. Jeg opptatt av at vi kristne skal finne sammen og hjelpe hverandre å tenke dypere om disse spørsmålene. Vi trenger å ha dypere og mer reflekterte svar og gi dem vi snakker med. Her I Norge har vi organisasjonen Menneskeverd til å gjøre den jobben. Der jeg var med I styret altså, og der jeg nå vil gjerne nominere dere til å være med. De har dyktige undervisningskonsulenter, og våre menigheter kan invitere dem til å komme til seg. De vant til å snakke med ungdommer som ikke allerede tror det kirken tror. Som har bare mottatt det vanlige, helt vanlige måten å tenke på som folk har I Norge. Det en veldig fin måte å stille spørsmål på, som får folk til å undre, og til å skjønne, og til å tenke djupere og grunne og reflektere. Og en av undervisningskonsulentene deres, Sara, hun til og med katolikk. Og de reiser rundt I hele Norge og snakker med ungdommer om menneskeverdet, og om livsrett og om livshjelp. Vi har ikke en tilsvarende katolisk bevegelse I Norge. Denne økumenisk, den for alle. I Sverige har de en egen katolsk bevegelse. Den heter Respekt, katolsk rørelse for livet. Den har masse fine ressurser på nettsiden deres, så jeg vil anbefale at dere går inn og bruker. Og de har et veldig nyttig nyhetsbrev som kommer hver uke, som kjempefint for å følge med på hva som skjer på dette området. De har også en veldig fin strukturert ressursbank med sånne spørsmål og svar. Hvorfor mener kirken at det galt med abort, og så videre. Og de har arbeidet nå I 20 år for å fremme menneskelivets ukrenkelighet fra unnfengelse til livets slutt. På Respekt sin nettside så sier den svenske kardinalen Anders Arborelius dette. Menneskeverdet må respekteres overalt og alltid. Det finnes ingen gråsoner hvor man kan nekte mennesket hennes ukrenkbare verdighet, eller innskrenke menneskeverdet til en uforpliktende og tom frase. På hans initiativ så ble Respekt startet I 2001 som en bevegelse innenfor den katolske kirke I Sverige, med mål om å arbeide for en livets kultur I Sverige. Der tar de opp klassiske problemstillinger som abort og dødshjelp, men de har også vært opptatt av mange andre ting som oppstod de siste årene, som genterapi, kloning, stamcelleforskning. Jeg spurte henne, hvor høyt vil du si, jeg gjorde et intervju med henne I anledning at de hadde 20-årsjubileum, men jeg spurte henne, hvor høyt vil du si bevissthetsnivået blant svenske katolikker I spørsmål om abort, bioetikk og eutanasi? Og hun svarte, den katolske kirkes syn på disse sakene enkelt, klart og lett å forstå. Alltid for livet, alltid for de svakeste. Katolikkers kunnskap om dette imidlertid svært begrenset. Og jeg redd for at det ikke noe bedre I Norge, hvor vi ikke engang har respekt. Derfor det så viktig at dere sitter her
at dere tar dette opp som et selvstendig tema I konfirmantundervisningen. Jeg spurte henne om hun synes at det bør startes en lignende katolsk bevegelse som respekt I Norge, eller det nok at vi støtter menneskeverd? Da svarte hun at det bra at menneskeverd finnes I Norge, de gjør et veldig viktig arbeid. Men de kaster ikke lys på den katolske kirkens syn på livsspørsmål. Tross alt har den katolske kirken klar mening om disse sakene, som ikke endrer seg eller tilpasser seg endringer I samfunnet. Jeg vil oppmuntre de norske bispedømmene til å vurdere å starte en katolsk menneskeverdbevegelse. Det ville styrket menneskeverdarbeidet I Norden, der som respekt fikk en katolsk søsterbevegelse I Norge. Sammen vi sterkere, sa respekten generalsekretær Benedikte Lindberg. Nå det mange av dere som, eller jeg kan se for, som bare, ja, men hvorfor snakker vi ikke om kvinnene? De kommer her. Ja, her var altså Benedikta som jeg nettopp intervjuet, som jeg leste høyt fra intervjuet med henne. Alltid for livet, alltid for de svakeste. Kvinnene. Vi skal snakke om slutten av livet nå snart. Mot slutten av foredraget, men først så må vi rette fokuset mot noe ekstremt viktig, som kvinnene. Morten Magelsen var inne på det når han påpekte at fri abort ikke alltid vil si at valget om å ta abort fritt. Det samfunnet som leter opp foster med avvik. Og noe jeg lærte av Liv Kjersti Skjeggestad-Thoresen hvor viktig det å snakke om abort med varsomhet, fordi Vi må huske at kvinnene ofre de også. Ikke minst på den måten som Pave Johannes Paul den andre påpekte. Kvinnene ofre for en strukturell synd I samfunnet som fordunkler vår samvittighet. Slår sånn at vi ikke lenger klarer å skjelne mellom ondt og godt. Dette den luften vi puster I. Dette det vannet vi svømmer I. Vi blir ikke fri fra den uten at Jesus får satt oss fri. I tillegg utrolig viktig å være klar over at mange kvinner, spesielt de unge, føler seg presset til å ta abort. Det manglende støtte som gjør at de ikke tør å velge livet. Ikke bare manglende støtte, men også aktivt folk som presser på. Jeg vil ikke betale foreldrebidrag. Jeg vil ikke ha ansvar for dette barnet. Bare bli kvittet. Du skal få 100 000 kroner av meg hvis du tar abort. Fortalte en kvinne at hun fortalte det til NRK at eksen hennes hadde presset på. For henne så var grensen ved 12 uker veldig viktig, fordi det øyeblikket hun var 12 uker, så stoppet den masingen og pushingen fra ham som ville betale henne for å ta abort. Liv Kjersti, hun gikk aldri ut mot kvinnene. Hun gikk mot myndighetene, mot loven, mot det dødelige språket som forfører oss til å tro at vi ikke tar liv når vi tar liv. Det forføreriske systemet som vi har laget sammen og som alle har ansvar for. Vi har et budskap til kvinner som har tatt abort, og det kom til Jesus. Kom til skriftemål. Du skal få reise hodet. Du skal få gå videre I livet. Du tilgitt. Og når du tilgitt av Gud, så det kanskje håp om at du kan klare å tilgi deg selv. Men jeg tror faktisk at den katolske kirken har en stor skatt gjennom skriftemålet. At du kan høre de ordene, og du kan vite at det sant. At du ikke bare håper på at Gud tilgir deg, men du får høre det. Det fantastisk. Og jeg fant ikke det sitatet akkurat I natt når jeg skrev dette foredraget, men Pave Johannes fremhever at akkurat de kvinnene som har tatt abort kan bli de viktigste forsvarerne for menneskeverdet. De har en helt unik posisjon til å uttale seg om hva dette handler om. Og hva de fremste frontkjemperne våre. Men da må man våge å gi dem støtte og heie på dem. Internasjonalt så mangler vi 200 millioner jenter. Ifølge The Economist så mangler det 100 millioner jenter allerede I 1990, mens FN estimerer så mange som 200 millioner jenter mangler I verden I dag på grunn av det som de kaller gendercide. Genocide folkemord. Gendercide da et folkemord begrunnet I at du tilhører en gruppe som ditt gender, jenta.
It's a girl er de farligste ordene i verden i dag. Men mitt menneskeverd kviler ikke på at jeg har blitt født. Det kviler på at jeg er blitt til. Dette er noe som jeg egentlig, jeg synes det er veldig fint å pirke i feministene med denne her en helt åpenbare faktum. Fordi det er åpenbart disse jentene mangler fordi de ble drept før de ble født. Noen blir også drept etter at de ble født. Men uansett, de blir drept fordi de er jenter. Og det kan ikke være greit å gjøre det bare fordi de var jo inne i magen, liksom. Men hvorfor skal det være feil å ta abort av den grunnen, når det er greit av alle andre grunner? De sliter veldig med å tenke prinsipielt og logisk rundt disse spørsmålene. Jeg tror vi skal ta oss tid til å se. Det er en veldig fin... Åja, ok, jeg har ikke internett nå. Jeg kan sende denne her en powerpointen til dere etterpå, så dere kan dere selv bruke disse slidene, sant? Når dere skal fortelle om foster i Bibelen og sånn, så bare har dere ferdig pakke. Og så bruker dere det dere vil, og så klipper og limer og sånn, og redigerer og alt det, men da har dere det. Og der finner dere da en lenke til en trailer for en dokumentarfilm som heter It's a Girl, som forteller om disse tingene. Den traileren er 3 minutter, den er veldig fin, den kan ha veldig sånn appetittvekker for performantene til å få opp øynene for realiteten vi snakker om. Og den dokumentarfilmen ligger ute på YouTube, sånn at de kan liksom... For du kan tipse om at de kan gå hjem og se den etter undervisningen. Det som skjer i Norge nå, det er det stikk motsatte av det som skjedde for 1000 år siden, da den kristne etikken og menneskeverden ble innskrevet i lovene våre gjennom kristenretten. Den gangen ble utbyrd forbudt. Jeg vet ikke om dere har hørt om utbyrd. Det var en grusom norsk skikk som gikk ut på at hvis det var barn du ikke ville ha, så kunne du bære det ut. Utbyrd, utbæring. Ut i skogen og legge det der for å dø. Men det var egentlig mindre bestialsk enn det vi gjør, for det barnet har jo faktisk en mulighet til å overleve. Det kan grine, noen kan oppleve det, det kan bli redda. I dag, den gang ble det forbudt å ta liv, mens i dag har man lovbeskyttet rett til å ta liv. Og barn er ifølge vårt lovverk nå en rettighet, det er noe jeg kan bestille. Jeg er enslig kvinne, jeg vil bli gravid. Jeg kan gå og bestille et barn fra staten. Det er min rettighet nå. Men barn er jo ikke en rettighet. Barn har rettigheter. Gjennom de nye bioteknologilovene våre, så blir barn en handelsvare og en rettighet. Og Stortinget sine vedtak om endringer i bioteknologiloven i 2020 viste oss det demokratiet på sitt verste. Der spørsmålet om livet og om døden ble avgjort. Helt uten grundig debatt. Man gikk bort fra det soleklare faktum at barnet har 2 foreldre det er knyttet til, og som det ifølge FNs barnekonvensjon har rett til å få omsorg fra. Den nye loven går langt i å tillate design av barn, og sortering og avliving av foster med sykdom. Men barn er ikke en rettighet. Barn har rettigheter, selv om Stortinget overkjører de. Nå er det viktig at vi bretter opp ærmene og fortsette arbeidet. Vi skal gå over til siste punkt, som er mye kortere enn resten. 2 sider igjen av 12. På denne bakgrunnen sier pave Johannes den andre, Paul den andre, i encyklikaen Livets Evangelium, her utvalgte seg ex cathedra, han henviser til. På denne bakgrunnen, i overensstemmelse med mine forgjengere i læremøtet, og i enhet med den katolske kirkes biskoper, stadfester jeg at eutanasi er et alvorlig brudd på Guds lov, ettersom det dreier seg om en overlagt og moralsk uakseptabel avliving av et menneske. Denne læren er grunnlagt på naturloven og på det skrevne Guds ord, som er overbrakt i kirkens tradisjon, og som blir undervist av det ordinære og universelle lærerembetet. Den ekskatedra utdannelsen om abort er helt likt, det bare er tett inn i midten, at det er stadfest at abort er et alvorlig brudd på Guds lov, som er forskjellen. Her står den neste kampen da. I 2015 jobbet jeg på Stortinget, og hjalp Olaug Bollestad å skrive en kronikk som svar på denne TV-dokumentaren som ble sendt på NRK, om Siv Tove Pedersen,
som ble drept i Schweiz 22. januar 2015. Fra andre land så vet vi hva for noen følger det får for samfunnet når en begynner å legge til rette for selvmord og aktiv dødshjelp. I Belgia får nå barn for aktiv dødshjelp. Og i Nederland tar legene livet av nyfødte barn som har trisomi 18, og som på ingen måte kan gi noen sitt samtykke. Aktiv dødshjelp forandrer det grunnleggende menneskesynet og synet på selve livet. Fordi, hvem er nå livets herre? Jeg er livets herre, og jeg forventer, jeg krever, som et moderne, liberalt menneske i Norge i 2022, så forventer jeg at jeg skal bestemme over mitt eget liv. Så forferdelig at noen mener at jeg ikke skal få bestemme. I Norge i dag setter vi store ressurser inn på å forebygge selvmord. Men hvordan har vi tenkt å skille mellom verdige og uverdige? Suicidale. Hvem er de verdige suicidale? Hvem er bare de vanlige suicidale? Skal vi respektere retten til å bestemme selv for noen, men ikke for andre? Hvorfor da? Per i dag så vet hverken politikere eller leger hvordan de skal klare å definere dette ved loven. Derfor er det per i dag ikke flertall for dødshjelp, hverken blant politikerne eller blant legene. Men det er sterke krefter i samfunnet som forsøker å dytte det frem likevel. Og opinionen påvirkes nå, drypp for drypp, år for år, gjennom sånne sterke historier om lidende mennesker, sånn som Siv Tove her. NRK fortalte en sterk historie om Siv Tove i dokumentaren som heter «Den siste reisen», om hvordan hun kjemper seg gjennom moren sitt rusmisbruk, barnevernet sin svikt og sitt eget rusmisbruk. Og så fikk hun kols, men da ble hun nektet lungetransplantasjon fordi hun gikk for metadon. Og hun gjorde da det som hun følte var det eneste naturlige, og endte sitt liv ved legeassistert selvmord på en dødshjelpklinikk i Schweiz. Det som skjedde i NRK-dokumentaren er veldig symptomatisk og typisk. Det ble ikke presentert noen motforestillinger mot selvmord eller mot dødshjelp. Ikke en eneste motforestilling på noe plan. NRK valgte ikke å ta med et eneste innspill om dødshjelp fra norske leger eller psykologer eller andre som kunne forklart hvorfor en samlet norsk legestand fortsatt sier nei til legeassistert selvmord. Ikke engang når Siv Tove sier at hun gradvis kommer til å bli kvalt av lungesykdommen, får vi høre noe annet enn hennes egen stemme. Ingen lege får lov til å si noe om hvordan den kan lindre med oksygen og medikamenter, slik at dødsprosessen blir til å holde ut, og hvordan du sovner stille inn i en naturlig CO2-narkose. Det norske helsevesenet er usynlig i NRKs dokumentar. Og først i Schweiz så møter vi en lege som smiler til Siv Tove, som viser oppriktig omsorg, og som blir den trygge, omsorgsfulle mora som hun har lengtet etter hele sitt liv. Frem til det ser vi kun Siv Tove uten noen rundt seg. Hvor er pleierne? Hvor er legene med de gode blikkene og de varme hendene som skal gi omsorg og hjelp når angsten tar tak? Var de ikke der? Eller passer de ikke inn i NRK-fortellingen? Den siste reisen er historien om en ensom kvinne som livner til når hun får oppleve fellesskap. I dokumentaren ser vi henne i gode episoder, perioder. Hun svømmer, tar turer ut med rullestol. Hun ser glad og vital ut. Hun er klar i hodet. Hun ler og har meningsfulle samtaler. Hun nyter livet på Gran Canaria og klarer seg til og med uten ekstra oksygentilførsel. Dette må være vårt budskap. Som samfunn må vi gi livshjelp i stedet for dødshjelp. Vi løser ikke ensomhet med dødshjelp eller dødsangst med å ta liv. Det er ingen tvil om at Siv Tove opplevde en alvorlig kroppslig lidelse og at sykdommen var uhelbredelig, men dokumentaren viser at ensomhet og mangel på mening er viktige faktorer, kanskje til og med avgjørende for hennes beslutning. Og det samstemmer med statistikk fra delstaten Oregon i USA, som har legalisert dødshjelp. De som søker det,
forteller om ensomhet, mangel på mening og at de ikke vil ligge til byrde. Er det grunner til å ta at vi skal innføre dødshjelp i Norge? Er det det samfunnet vi vil ha? Mot slutten av filmen så stiller reporteren det eneste nesten kritiske spørsmålet. Hvorfor begår hun ikke bare selvmord selv? Hun er i stand til det. Det blir feil. Det blir selvmord, svarer hun. Så Stiv Tone har altså en intuitiv opplevelse at det er galt å ta sitt eget liv. Samtidig så har hun en forestilling om at assistert selvmord er helt vesensforskjellig fra om hun er høyverdig og bedre enn vanlig selvmord. Og her er virkelig det store problemet med både denne dokumentaren og så mange andre mediefortellinger. Gjennom den mangelen på motforestillinger så manipuleres du som ser til å få en ensidig sympati. Assistert selvmord, dødshjelp framstår som det eneste rette. Helt opplagt logiske. Men problemet med assistert selvmord er at du fullt og helt begår selvmord. Samtidig som en lege tvinges til å ta direkte del i drapet. En lege som har i oppgave å ta vare på livet og være livets tjener, ikke livets hersker. Dokumentaren er selvmordsforherligende uten motforestillinger. Den fremstiller selvmord som noe rasjonelt, er til og med et modig og høyverdig valg. Og dette er ren propaganda. Og jeg forventer at vi bare kommer til å se mer av dette de neste 10 årene. Fordi det autonome, moderne mennesket vil være, krever å være herre over død og liv. Ikke bare ved begynnelsen av livet som var vårt, men også ved slutten av det. Jeg har djup sympati med Siv Tove, men avstanden er stor fra å ha sympati til å legalisere og normalisere aktiv dødshjelp. Siv Tove sin historie er historien om en kvinne som ble sviktet inn i døden, og det må vekke oss til livshjelp, ikke til dødshjelp. For å få til gode forandringer så må vi forene kreftene og jobbe sammen. Vi må hjelpe de unge til å være frimodige forsvarere av menneskeverdet. Vi trenger en solid katekese. Dette er det helt grunnleggende avgjørende. Denne opplæringen må foregå i menighetene. Så trenger vi organisasjoner som menneskeverd og respekt. Vi trenger at dere er med og er medlemmer og styremedlemmer. Vi trenger et sterkt katolsk samfunnsengasjement. Kom dere inn i politikken. Strid troens gode strid. Når det mørkner i landet vårt, så ikke slukk lys og gå. Ikke gi opp eller miste håpet. Fortsett. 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 Strid troens gode strid. Og husk avmakt og mismot på troens vegne. Det er aldri av Gud. Aldri. Gud har kristne Norge før, og han kan gjøre det igjen. Derfor, be for noe som vendelse hver dag. Det er det viktigste, kanskje, som du kan gjøre hver dag. Bortsett fra de dagene du er kateket. Takk for meg.